Ja, det ender til slutt 6-0 da på Nordre Åsen mot Arendal i den første kampen. Vi skal ikke miste huet helt, det igjen en kamp, men godt fornøyd med resultatet i dag, Jonny. Jeg veldig fornøyd med det. Vi har sett skikkelig bra ut hjemme, og den siste uka har vi hatt egentlig fantastiske treninger, og vi visste at det kommer til å, eller vi møter et lag som slipper til en del sjanser. De skaper mye selv også, men de slipper til veldig mange sjanser, så vi hadde håp om at vi kunne kanskje avgjøre det i dag, og jeg føler vel vi egentlig har gjort det. Og du setter jo de to første, en veldig tidlig, og så en på slutten av andre omgangen. Kan du ta oss igjennom de to scoringene der? Første var vel, husker jeg ikke så mye, men jeg husker bare at Hoven fikk ballen og han slo den inn, og fantastisk innlegg. Og den andre var ganske lik en jeg hadde tidligere i omgangen, men da bomma jeg, men denne gangen førte jeg litt lenger også. Og hvordan vil du forklare det som skjer sånn i, mot slutten av første omgangen der, og egentlig ganske store deler av første omgangen, så fremstår jo Arendal egentlig veldig gode og har veldig mye ball, veldig ballsikre, og så snur det helt i andre omgangen der. Hvordan ser du på den endringen som skjer der? Nei, skal jeg være helt ærlig, så tror jeg vi blir tatt litt på senga, for vi visste, eller jeg selv visste, jeg trodde ikke de var så bra med ball, men vi ble løpende setter, og så i andre omgang så er det divisjonsforskjell på laget, men samtidig så synes jeg litt synd på Arendal også, fordi de kommer til å spille liksom fem kamper på 14 dager, og jeg tror de merker at de hadde to tøffe kamper forrige uke, så de var så sliten ut i andre omgang. And Maxwell Effiom, you start on the bench today, and then you... get in the second half and two goals. How was that? It's a great feeling for me and also for the team. We have been training a lot this past week, so I'm not surprised with what is happening because we have been training on counter-attacks and stuff like this. So hopefully we get through the second leg. How do you look at the match on Saturday? Of course, every match is important and I'm very sure and confident that we're going to win. Gratulerer, takk. Takk skal du ha.